Dette er en instruksjonsvideo på hvordan du åpner Final Cut og lager et prosjekt. Du finner Final Cut Pro enten på docken eller oppe i programmer, applications, og så tar du bare og klikker. Final Cut vil åpne seg. Det er noen settings som du må passe på er riktig, slik at filene dine ender opp i riktig mappe. Det første vi gjør da, er prosjektet vårt, lagre det, save project as, filmenyen. Da kaller vi det intro.fcp, og så ligger jeg denne filen da inn på mappen movies. Da har jeg en mappe som heter Anette2mkb, fcp, Final Cut Pro, oppsett. Inni her så vil jeg lagre prosjektfilmen. Da saver jeg den, hopper jeg over til Finder og går inn i denne mappen. Og så ser du da at prosjektfilmen ligger nå i min riktige mappe. I tillegg til det, og dette er veldig, veldig viktig, så må du sette scratchdisken din. Og det vil si det at alle filer, hvis du importerer noe, altså konverterer eller henter ting inn fra kamera og sånne ting, så må scratchdisken være satt riktig. Og det gjør du rett og slett ved å gå inn i System Settings. Og så ser du her, Scratch Disk, først så kommer opp, trykker på Set-knappen. Denne skal inn i min mappe. Min mappe, den ligger i Movies, Anette, Final Cut Pro Oppsett. Jeg velger den, trykker OK, og da er det gjort. Da trenger vi ikke å gjøre det igjen. Så hvis jeg hopper inn i min mappe nå, så ser du det. Ikke bare prosjektfilen og råmaterialet som lå der fra før, men både audio-renderfile, capture scratch og renderfile. Det er viktig at du har en ordentlig struktur når du begynner å jobbe. I Final Cut Pro så har du da forskjellige vinduer. Det første vi skal gjøre er å ta inn noe materiale så kan se hva de forskjellige knappene gjør. Jeg vil først bare ta og vinduet og arrangere det på standardvisning, sånn at vinduene er like store. Slik møter du stort sett Final Cut Pro-vinduene. Hvis ikke, så går du inn på Arrange, Standard. Og der har du også en hurtigtest. Nå har jeg her browseren min. Her ligger sekvensen og eventuelle filer jeg skal bruke og annet materiale. Det skal ligge her. Så det jeg kan gjøre er å høyreklikke og velge å importere en fil eller en folder. Jeg tror jeg tar bare en hel folder, så har vi et par videoer. Da tar jeg råmaterialet herfra, velger det. Åpner opp, så ser du at det kommer et lite ikon her, og det vil si at det er en film. Jeg kan dobbeltklikke på det ikonet, og så kan jeg spille av. Vi kan ta ned lyden litt, sånn at det ikke blir helt overdøvende for dere. Sånn. Så da kan jeg se på materialet mitt. Her er en tunnel. Det vil si det at du har benen din her, du har browseren, der ligger klipper, sekvensen der du skal redigere. Så når du dobbeltklikker på et klipp, så kommer det opp i vieweren. Da kan du velge, se gjennom klippet, scrolle litt frem og tilbake. Du kan sette inn punkt og ut punkt, hvis jeg for eksempel vil bare ha en liten bit av denne tunnelsekvensen rett til kommer ut der. Jeg vil at det skal være ut, og så da klikker jeg på den for et utpunkt, og så tar vi inn punktet her. Jeg kan også bruke knappen I for inn, og O for ut, eller out på engelsk. Så er jeg klar for å ligge dette klippet ned på tidslinjen min. Tidslinjen min er denne du ser her. Du kan ha flere tidslinjer i et prosjekt. Jeg tar klippet, drar det ned på tidslinjen, og så spør han meg om noe. Og det sier han, for den beste performance, altså den beste visningen og av klippene dine, så bør du da velge at sekvensen din er samme formatet som råmaterialet. Og da sier han, skal jeg bytte dette for deg så du slipper å gjøre det selv? Så sier du, ja takk. Supert, da ligger han her nede. Og hvis du ser, det ligger ganske mye informasjon her borte, for da kan du se hvor langt klippet er,
Om jeg har satt noen innpunkt eller utpunkt, så jeg gjorde på den ene, men ikke de andre, så det står not set. Og så har du hvor tid media begynner og slutter, hvor mange lydspor der er. Om jeg har laget noen labels på den, jeg kan for eksempel høyreklikke på den. Og så si at dette her var et best take, for eksempel. To monospor. Størrelsen på dette her er full HD. Den går i 25 frames per second, bilder per sekund. Kompressoren som er brukt, for dette her er tatt opp på et 60, Canon 60D-kamera, og for å bruke Final Cut med 60D-kameraopptak, så må jeg ta og konvertere det. Så det vil si at originalt sett så tar Canon opp i H264, men Final Cut liker Apple Pores, så der må du gjøre en konvertering. Det kan du se på en egen video som går på konvertering fra 60D-kamera. Data rate, audio 48 kHz, 16-bit lyd. Pixlet er square, og ja, bil 60 det er det fra prosjektfil, og hvor tid, ja, jeg forandrer på det. Så der har du litt informasjon. Hvis jeg skal se på dette klippet når jeg begynner å klippe, så kan jeg gå inn og dra denne her kursoren over. Jeg kan også klikke, men bare opp i det grå tidslinjen her. Så kan du se litt på hvor du er på de forskjellige stedene. Og der ser du det i Canvas. Og Canvas, det er altså rett og slett avspilleren fra tidslinjen, altså den redigeringen du gjør. Så vieweren, det er for å se på klippene dine, og Canvasen, det er for å se på hva som ligger på tidslinjen. Hvis jeg skal klippe dette klippet, så kan jeg velge barberblad, lage et lite snitt her. Så kan jeg velge pil, markere disse. Nå holder jeg inn shift bare for å markere alle sammen. Og fjerne det. Hvis jeg trykker CMD set, så angrer jeg på dette. Men det som er veldig genialt, det er det at jeg kan også bare ta filen, og så dra og strekke igjen. Så hvis jeg for eksempel har en dit, så betyr det ikke at jeg har klippet den der. Jeg kan alltid dra ut igjen klippet. Men da kan du da justere på egen hånd. En ting som kan være veldig greit, er at når du har lyd og bilde som er linket, så ser du det nå at når jeg klikker på dem, her er linking-knappen, så når jeg trykker på den, så er ikke klippet den linket. Men, når den er av, men når den er grønn og på, så er de klippene som hører sammen, de er linket. Og da vil det si at jeg kan flytte dem, jeg kan da trykker B for blade, altså barberbladet. Da lager han et snitt gjennom alle, både video og de to audiofilene. Se om det er sett, så angrer jeg på dette. Hvis jeg skal ta ned et annet klipp, så kan vi selvfølgelig da dobbeltklikke på det og få det opp i vieweren. Se, her har vi litt mer kjørebilder. Kan jeg bare ta dette klippet. Jeg kan selvfølgelig sette inn og utpunkt her, men jeg kan også bare ta klippet og dra det ned og se på hvordan blir denne overgangen. Litt hakket der. Kanskje vi tar og begynner her i stedet for. Da kan jeg bare dra klippet bort. Hvis jeg nå høyreklikker, så sier han close gap. Da stenger jeg det mellomrommet, så kan vi se på overgangen igjen. Når jeg skal se på overgangen, så trykker jeg bare space-knappen. Jeg kan også bruke play her oppe. Men det som kan være mye bedre for håndleddet, det er hvis man bruker space-knappen til å starte og stoppe opptaket. Det tar ganske mye tid å finne akkurat den riktige klippen her. Jeg synes egentlig at det hadde vært greit om vi kanskje kom ut av den tunnelen. Så det krever at man ser på hva man holder på med. Mange ganger. Og du kan dra den her over. Og få et inntrykk av hvordan det skal bli. Hvis du skal ta inn materialet fra for eksempel et videokamera som du kobler til med Firewire, eller å ta inn materialet fra et Canon 60D-kamera som du skal konvertere, så finner du da de mulighetene på filmenyen. Log and Capture, det er å få hente inn materialet fra et kamera med Firewire-kabel.
Log and transfer, det er å få ta inn materialet fra et minnekort og konvertere det til, 60, til Apple ProRes. Så da kan du velge denne. Men akkurat nå så har jeg filen klar, så dette var kun en kort introduksjon til hvordan du åpner et prosjekt, lagrer og legger ting ned på tidslinjen.